Indre Bane blir presentert av Sparebanken Møre. Karl-Oskar Fjørtoft, leder for ekstratiltaket til Aksla. Kan du fortelle litt om det? Ja, vi åpner da for tirsdag og fredag. Tirsdagen, første dag i dag vi prøver, jente fra 07 til 05. Og så er vi fredagen fra 07 til 05 på guttesiden. Veldig spennende. Det er for de som ønsker litt mer. Ønsker å terpe litt detaljer i forhold til medtak, mottak, i forhold til pasninger, i forhold til forståelse av spillet. Komt bra i gang i dag. Hjemme har Ulrik og Knut Sko der borte. Så vi er en fin gruppe i dag, og så skal vi kjøre samme, i hvert fall på jentesiden, fire like økte, sånn at de får gjenkjennelse, og så skal vi måle om vi blir litt bedre på de fire øktene da. Hva du synes om dette ekstra tiltaket her da? Det er veldig bra. Også, ja, det er veldig bra tiltak. Hvorfor det er bra da, synes du? Det må få lære mye mer nytt, og så er det litt annerledes enn å spille på laget sitt. Ja. Hva du kan lære her, tror du? Jeg tror det kan bli bedre å spille med andre folk enn det vi gjør til vanlig. Og det er nyttig. Okay. Fredag så... Hvem kommer da og er instruktør da? Ja, da blir det da hovedtredder. Vi er heldige å ha fått legender fra Ålesund, Oddbjørn Lie, som skal kjøre guttegruppa sammen med Ulrik og Kristoffer. Det blir veldig spennende. Der er vi, tror jeg, fullbukka nesten. Og det blir veldig spennende å se og få en sånn profilert spiller hit på Rattvika. Sofia! Kappere, Sofia! Her får vi gjennom det. Yes! Yes!
Indre bane ble presentert av Sparebanken Møre.